spørsmål til om hvorfor. Altså, vi har jo, når vi har holdt på med produksjon, så begynner vi jo med en planordre, og så etter det så lager vi en produksjonsordre. En planordre er jo en forespørsel om produksjon. Så spurte jeg, hvorfor kan vi ikke bare slå de sammen til en? Det står jo omtrent det samme i dem. Akkurat. Så det er akkurat sånn som vi gjorde med innkjøp. Hvis vi ønsker å kjøpe inn, så sender vi inn en forespørsel, og så er det noen som koordinerer alle forespørslene som kommer, og så tar de en beslutning og setter i gang innkjøp. Og sånn er det med produksjon også. Kommer inn mange forslag eller ønsker om hva vi skal produsere, og så er det produksjonssjefen som setter i gang produksjon. Og produksjon, ofte lønner det seg å kjøre store serier da, hvis den først produserer, så det er opp til produksjonssjefen å planlegge. Så kan det, om kanskje den produserer mange ganger så mye som det blir forespurt om, fordi at det koster nesten ingenting mer hvis den først setter i gang. Ja. Så forrige gang så vi jo på hvordan vi gjennomførte produksjonsprosessen manuelt, så vi fylte ut noen skjemaer, sant? Det var fire dokumenter involvert. Det var en sånn planordre, produksjonsordre, materialliste og så et sånn mottaksdokument. Så det var fire dokument. Det var fem steg, og så var det to avdelinger. Se nå om jeg finner notatet her. Forelesning med ti i dag. Så sa du master. Så vi hadde jo noe, vi har jo de stegene i prosessen, men så har vi noen data som er tilsluttet til produksjonsprosessen, sånn som vi har for de andre, og det er jo bill of material, og så er det work arbeidsstasjon eller work stations. Also product så det er jo tre ting som vi må beskrive da, noe vi må si bill of material, det er jo komponentliste, så har vi arbeidsstasjoner, og så har vi hvordan vi går mellom de ulike arbeidsstasjonene og hva vi gjør på de. Og hvis vi så litt på det forrige gang da, at vi hadde her har vi product routing, som er en del av masterdata, hvor vi beskriver hva en skal gjøre på hver arbeidsstasjon. Og så ser vi her at ok, vi har jo tre arbeidsstasjoner, og så har vi en beskrivelse her da, med litt detaljer, hvordan vi produserer skateboard, og da er det delt opp i operation number, noen finere steg, seks steg, og hvor vi utfører de ulike stegene, og hvor lang tid det tar, hva vi står og gjør på de enkelte stegene, og hvilke råmateriale vi bruker for å få det til. Så hvis vi ser her bare på stegene, da, så er det først tar vi finne frem materialet vi skal bruke, råvarene. Så skrur vi det sammen, og så ser vi om det
Det ser bra ut, og så pakker vi det, og så det en sånn sluttinspeksjon før det flyttes over på ferdigvarelagret. Og da kom jeg vel ikke til det her sliden forrige gang, tror jeg. Jeg kan spørre noe da. Så vi så jo at, så her har vi jo product routing, og så har vi produksjonsprosessen, sant? Så hvis vi ser her, så det jo noe som foregår. Her ser vi nå, det jo seks steg bortover, sånn, og det ligner jo på en prosess, sant? Det jo noe som foregår bortover i produktrutinga, men hvordan sammenheng, vi holder på jo med produksjon, sant? Så hvordan sammenheng er det mellom de to tingene da? Noen som har tenkt på det? Da er det jo seks steg, og hvis du har produksjon, så er det jo request, eller for be om produksjon, be om produksjon, godkjent produksjon, hent råvarer, og så er det godkjent med hent råvarer, og så var det utfør produksjon, utfør produksjon og legg ferdig produkt på lager, på lager. Så her er jo fem steg, og der er det seks steg. Er det noe sammenheng mellom de to? Prosessen er mellom avdelingene. Ja. Ja, ok, men hvis vi ser på her, det her må jo ha noe med det her å gjøre på et eller annet vis da. For det her beskriver jo produksjonsprosessen, mens det her beskriver jo også noe. Så må jo henge sammen på et eller annet vis. Og hvor er sammenhengen? Det må henge sammen med en av de. Så hvis du gjetter, så har vi 20% sjanse for å treffe. Det må henge sammen med hvert fall en av de. Jeg kunne henge sammen med flere da. Forslag? Har du forslag? Det er det som gjør noe utfører produksjon. Akkurat. Så de seks stegene der, det vil være, hvis du går inn her da, så vil det være 10, 20, 30, 40, 50, 60, og så, nei, jeg skriver ikke opp sånn, men. Så det går en mye mer detaljert verks, og det er jo noe som, akkurat som du sier, som skjer i produksjonen, når vi utfører produksjonen, men det er jo ikke en forretningsprosess, for det er noe som foregår inne i avdelingen. Så det er bare noen detaljer de holder på med der, som når vi ser på totale produksjonsprosessen, så tar vi såkalt ende til ende fra ønske om produksjon og til det på lager. Så, men her går den litt ned i detaljene. Akkurat. Og jeg brukte jo litt tid i begynnelsen på å spørre hva er en forretningsprosess, hva er ikke en forretningsprosess. Og så jeg spurte, og det var jo litt uklart, sant? Men sånn som, og det er jo ikke noe, hvis du kommer inn i en bedrift, så spør noen, så vil jo mange si at det her er jo produksjonsprosessene. Og det er en forretningsprosess, vil noen si. Men i det her kurset sier jeg, nei, det her er ikke en produksjonsprosess. Det er som du sier, det er en prosess inne i avdelingen, eller det som
som står på side 9, hva var i boka her, altså det, der det lista en del sånne ting som ikke en produksjonsprosess i det nye. Der står det en del ting som ikke er forretningsprosesser, blant annet så står det operations, som det samme som produksjon, execute production, utfør det, det noe som foregår i avdelingen, og de kaller det da aktiviteter her. Så for oss ikke det forretningsprosess, men aktiviteter i en avdeling. Ja, så hvis du får et spørsmål om hvilken sammenheng mellom det, mellom de to, så må en forklare det der da. Ja, det var det samme, så jeg la det ut her og nå, bare for å gjøre det klart. Og da kan en se den tabellen på side 9, og se her at det her er ikke noe forretningsprosess, akkurat de her product routing. Ja, husker dere hadde en sånn rebus en gang med sånn oppskrift her? Men, husker dere den? Og det var, hva var det oppskrift på? Hva? Grandis, ja. Og hva har det med forretningsprosess og ERP å gjøre? Hei. Hva, var det noen som husker det? Hva det hadde med det å gjøre? Hva? Ja, men det var, ja, det har jo rett å gjøre. Men hvorfor tok jeg akkurat Grandis og det her da? Det var en som var her forrige gang som jobbet der de lagde Grandis da, på Stabburet. Vekker klokka. Så der, det som er det at, hva har det her med forretningsprosesser i ERP å gjøre? Det er akkurat at Stabburet som lager Grandiosa, de bruker SAP til å produsere Grandisen. Og la oss bare se litt grann på, nå er det veldig lite, men dere kan lese det. Så jeg skal bare påpeke det som står her, dere må lese det her da. Så står det, skal skrive opp det som er essensielt her. Eller vi kan skrive, bare ha det her, at de har Grandios produksjonskontroll, produksjonsstyring og overvåkning. Så står det her, og hva er det de gjør for noe der borte? Ja, jeg skriver noe litt om det her, at de har lyst til å forbedre seg da, og gjøre mer effektiv produksjon. Så de har to system da. De har et som de kaller Manufacturing Execution System, MES. Så det har de her nede da, for å styre den her, så har de noe som heter MES, som er et så det tar seg av det her. Og så har de jo SAP som tar seg av det her. SAP. Så det står her da. Så de har da et sånn, de har valgt en leverandør som heter Predictor, som leverer sånne, som styrer roboten, rett og slett, som lager pizzaen. Det kommer jo, du tviler på at det er så mange som tar i den pizzaen da, med menneskehender, så det er jo en eller annen robot som bare putter maten på og ordner deigen og putter den i ovnen og så videre. Og det er et eget system, et manufacturing execution system, men det henger sammen med SAP her, som sier produksjonsplanleggingen gjøres i SAP, mens eksekveringen av ordrene, produksjonsordrene, foretas i API-systemet, som er det her, den typen de har kjøpt da. De har kjøpt et manufacturing execution system fra en leverandør, og det systemet der med å sette da APIs, det som de har kjøpt da. Så de to henger sammen og gjør planleggingen her, og så sender de plan til systemet som utfører det, og så utføres det, og så rapporteres det tilbake til SAP. Skal vi se hva de skriver. Det gjøres altså i SAP, men selve planleggingen gjøres i SAP, mens selve produksjonen gjøres i API-systemet.
Vi har i prosjektet blitt lagt stor vekt på tett integrasjon med SAP og med SAP kolon masterdata som artikler, resepter, produksjonsordre og så videre overføres til MES, altså det roboten eller produksjonssystemet som sørger for å starte ordrene på produksjonslinjen, registrere råvareforbruket og spore disse til sluttproduktene. Produksjonsbatcher samt råvareforbruket relatert til disse rapporteres automatisk tilbake til SAP ved ordreslutt. Så det bare beskriver en sånn vanlig produksjonsprosess og hvordan de også automatisere det her leddet ved å legge til et annet system som den kobler sammen med SAP. Så den kunne jo gjort det innenfor SAP også, for SAP har noen sånne moduler selv, men det er jo så veldig mange forskjellige produksjonsbedrifter da. Så det er mye vanskeligere å standardisere produksjonsprosessen enn det å standardisere salgsprosessen. For salg, det gjør vi jo alle sammen omtrent på samme måten, innkjøp omtrent på samme måten, mens produksjon er mye mer komplekst for det er så stor variasjon i hvordan det utføres. Ja. Så dette er jo veldig typisk da, at du har det her kalles gjerne typisk et sånn fagsystem da, i tillegg til de her forretningssystemene. Fagsystem. Og sånn for eksempel, du kommer bort på sykehuset, så synes jeg de nevnte at de hadde cirka 100 ulike fagsystem. De har for røntgen, de har for å ta prøver, de har for å analysere prøver, de har for å passe på pasientene, de har 100 fagsystem i tillegg til at de har et svært økonomisystem som passer på innkjøp og salg og alt. Så uansett hvor du kommer nå, har de stort sett et ERP-system, men det er mange system i tillegg som gjerne kalles da fagsystem, og de ønsker da, som regel da, ønsker en at de er tett integrert, sånn at en slipper å gjøre ting flere plasser. Ok. Skal vi se. Ja, vi skal jo se på bruk av ERP-systemet i produksjonsprosessen, og så gjøre det der sånn som i øvelse 10, så skal dere taste dere gjennom en sånn øvelse sånn som vi har gjort før. Og da er det jo de fem aktivitetene her, altså hvordan bruker vi ERP-systemet for å gjøre det. Og da er det jo fokus på å lagre og prosessere data, og så overvåke prosessen, som det står om i kapitlet mot slutten der, da, hvordan vi kan få informasjon om produksjonen, for en sånn gang jeg har produsert noe, eller du kan gjøre det på for mange. Mange ganger de produserer. Nå skal vi ta og se på da, hvis vi bruker ERP-systemet, i stedet for å ha de dokumentene vi hadde her, så er det akkurat sånn som før da, at det vi legger inn, først henter vi ut noe her, så legger vi inn noe her, og det vi legger inn der, det går ut igjen på neste steg, og så legges det inn noe nytt, så går det som vi la inn her, det kommer ut igjen her, så legger vi inn noe nytt, og det som vi la inn her, det kommer ut igjen her, så legger vi inn noe nytt, og så helt til vi er ferdig. Skal vi ta og se litt på det. Så kan dere notere på den her med samme. Bare ta en sende rundt. Skal vi se hva det er bakerst. Hva det er midt. Ja. Det ser ut sånn. Så skal vi ta og se på det nå. Her på tavla før jeg går gjennom øvelsen. Så vi har... For det er akkurat som tidligere, hvis vi har et bilde i hodet av hva vi ønsker å gjøre, et sånn enkelt bilde, sånn som det der, og så setter vi ned og gjør øvelsen, så er det mye enklere å gjøre øvelsen og få noe ut av øvelsen og se hva som egentlig foregår når du gjør øvelsen. Så derfor er det viktig å ha det, og da er det ikke så farlig om du bruker SAP eller et annet system, for det er akkurat det samme som foregår i alle de her systemene, da. Sånn at hvis du skjønner gangen i det, så det er vennlig da. Så vi tar også
ser på det her, det begynner det med at du request production, altså skriv på norsk da, men du kan godt skrive på engelsk, be om produktion. Det det vi starter med, så alle, og det her på lager, lager, og det noen som står og gjør det her. Og de på lagret da, som var en David i dette tilfellet, han oppdaget at det var litt lite igjen på lagret av et eller annet produkt, under en grense som satt på forhånd, så vi tenker oss at det det som gjør at, ok, så ber han om produksjon, og da da sitter han foran en skjerm egentlig, som tegnet noe sånt. Ja. Og, hva, og det vi skal fokusere på her da, det at det hentes først noe ut ifra systemet, og så legger vi noe inn. Så det som kommer ut her, hvis han, for han her da, hvis han sitter her, så skal han jo be om produksjon, så han henter ut antall som på lager. Vi kommer rett og slett skal vi kan i hvert fall vise for etterpå vi har gått gjennom øvelsen, men kan jo ta noen ting som sånn som for eksempel å finne hvor mye du har på lagret nå. Det har vi jo gjort noen ganger, men så hvis vi skal finne ut hvor mye som på lager, så går vi på logistics, material management, og så står det noe inventory management. Vi går inn på environment, stock, det lagret, og her er det masse måter å se på lagret på, men nå i denne øvelsen, da skal vi bruke det som heter stock. Det viser lagret, og så i tillegg noe mer, requirements list, som vi skal se på flere ganger, så den er veldig nyttig. Så her er det å spørre hvilken materiale skal vi se på. Så hvis det nå var på lagret og be om produksjon, antall på lager, og nå det som vi skal bruke i øvelsen, da, jeg bruker en sykkel, DXTR3300. Det er jo min da, Bjørn. Dere har noe annet her bak, da, men så la meg se. DXTR3300. Hvor mye som på lagraden her, og det vel hva hvordan plant på det her da? DL, ja, plant, det er Dallas. Oi! Så her kommer det opp nå masse linjer nedover som ser litt gresk ut. Fordi at når man går inn her da, så her er det et produkt, og det er en sykkel, Deluxe Touring Bike Red, så det er et produkt, og en sykkel består jo av mange deler, fordi her kan produsere sykkelen. Så her står det første linje da, Stock Material Requirements Planning Element, så her er det en kolonne her med masse rart i, men så er det Stock, og så går jeg bortover her, så ser jeg, ok, jeg har 45 på lagret. Så hvis han her nå ber om produksjon, så antar vi at han antall på lager, det var, her var det 45. Så vi antar at ok, det var for lite, vi ønsker å produsere 10 mer i øvelsen da. Uansett hva du har på lager fra før, så ønsker vi å produsere 10 mer. For det vil variere litt, noen av dere har kanskje 0 på lager, noen har 30, og det er fordi det har vært kjørt før øvelsen da. Så derfor så ligger det litt ulikt på lager. Men dere får opp noe sånt, og noen vil ikke få noe av det her, mens noen får en lang liste sånn som det her. Så det som den här menyn här heter, det heter ju stock, så betyder lager, och så är det requirements list. Så det är två ting som står här, det är lager, kommer ju då på lager, och så är det requirements list. Så det är allt möjligt. Så hvis du för exempel hade sålt den här cykeln eller gjort ett inköp med cykeln eller producerat tidigare med något sånt, så vill allt som har skett med cykeln vill stå ner över här, eller som är aktiviteter då.
Så her står det planned order. Så her ligger det en gammel planordre inne da, fra 1. mai. Her ligger det en planordre, altså som er neste be om produksjon. Så det som skjer her, så det er noen som har lagt inn fra før da, så det ligger inne en planordre her på min med 34 enheter som jeg ønsker å requirement produsere, men jeg har ikke gjort det, så de ligger der bare inne. Og når dere får opp sånn, så behøver dere ikke bry dere om de gamle som ligger der, hvis dere har noen gamle. For det er noen som ikke har fullført produksjonen tidligere da. Det er derfor de ligger der. Og tilsvarende er det independent requirement. Det kan være andre ting som er, om det er fra salg eller andre ting. Planned order. Skal vi se om det er noen produksjonsordre? Nei. Det er enten independent requirement eller planned order. Så det som vi vil se nå når vi gjør øvelsen bortover sånn, det er at vi vil få opp våres planned order inni her, og vi vil få opp våres produksjonsordre inni her, og så videre. Så det kan vi se på litt nå etter hvert. Så det som her gjør da, eller er nå i dette tilfellet, ser at antall på lagret er 45, det er for lite, så legger inn her da en planned order for data. Kanskje rett og slett skal bare gjøre alt i en sneise nå, så går vi. Så blir vi ferdig med den, for det er jo mer naturlig kanskje å gjøre det nå. Skal vi se, check inventory balances, ja. Ta opp øvelsen her bare, så den har jeg lagt ut øvelsen da, men vi kan ha den her tillegg først skal dere se på bill og material, så vi litt på sist, så kan ta det litt etterpå, så bare se hva han er lagd av denne sykkelen. Og så er det det som jeg holder på med nå. Skal vi se på lagret. Og da tar den opp den stock requirement list, akkurat sånn som jeg gjorde. Her, så får du opp stock requirement list. Men vi vet at sykkelen består av mange deler da. Og hvis du skal produsere sykkelen, så bør du egentlig sjekke at du har nok på lager av alle delene som inngår i sykkelen, sant? Så her ser vi Touring Frame Red, så du må ha rammer til sykkelen, gear assembly, alle de her tingene må vi ha. Så hvis vi ser på rammer da, så er det TRFR3 som er navnet på den, så da, derfor går det her, så må jeg da skrive inn TRFR3300 og får jeg rammer, se om det er mange på lager, og jeg har på lagret har jeg i hvert fall 55, så jeg har nok. Jeg skal produsere 10 nye, selv om det er noen andre som har vært så det, som også har vært inne og prøvd å bruke det, så vi har en avhengig, altså en avhengighet her til noen andre, men det er fra 5. januar, så er vi jo, og ja, det er rare da, så jeg bryr meg ikke om de der egentlig, så lenge det er nok på lagret for meg. Og for noen av dere da, så er det helt sikkert at dere får noen av dere, for jeg har gått inn og sett litt da, så noen som vil, her står det available quantity, mens for noen så vil det stå 0 her da. Eller mindre enn det dere trenger, 10 trenger vi. Og hva kan vi gjøre med det? Innkjøp, ja. Så da burde jeg bare sagt, ok, da kjører dere bare innkjøpsøvelsen, den dere vi hadde på, i steg, ja, den vi hadde for en stund siden. Og det er jo sånn det gjøres i virkeligheten, ikke sant? Så, men det finnes jo en shortcut da, hvor vi kan gå inn i en meny og så bare si at ok, nå har vi litt mer på lager. Så jeg la den bakerst i øvelsen her da. Fordi at, ja, for å spare oss litt tid. Så den står helt som et ark helt til slutt da, for hvordan den kan få ting inn på
på lager uten å gå gjennom hele innkjøpsøvelsen. Og det, den muligheten er jo der, for eksempel hvis du har varetelling og så stemmer ikke lageret med virkelighet, så må du på et eller annet vis kunne oppdatere lageret uten å gjøre innkjøp da. Men det er jo litt grisete, fordi at du skal jo, det skal jo ikke gjøre sånt, for at du må jo oppdatere accounting-systemet alt da, selvfølgelig. Hvis du bare går inn og setter plutselig har 10 nye på lageret, ja. Hvor kommer de fra? Har de blitt kjøpt inn et sted og så videre? Men det må vi gjøre. Så for alle de her produktene som står i lista her, så må dere sjekke bare hva dere har på lager. Så her er det Gear Assembly, og der er det DGAM1, og så er det nummeret deres, og jeg hadde 300, og dere hadde en annen. DGAM1, så hvis jeg går inn her, og så DGAM1-300 hadde jeg vel. Og der også hadde, så står det her oppe, jeg ser nesten ikke endring på skjermen, men her står det jo hva som vises. Så her er det Gear Assembly, jeg har også 55 av det på lager, så videre. Så jeg har jo sett en gang før på det, så jeg vet at jeg har de her delene på lageret. Men det er noen som ikke har det, så en må gå gjennom det her, og så må en fylle inn i den her, det må dere gjøre. Da her står det jo Touring Frame Red, vi skal produsere 10 sykler, vi trenger en ramme per sykkel, så da trenger vi 10 her, med dere fyller ut. Quantity Available in Stock var 55, Quantity Missing 0, og så videre. Men det kan godt hende dere får noe annet her da. Så derfor skrev jeg nederst her, if you do not have enough in stock, så må du gå til siste siden, og så få nok komponenter på lager før du kan starte produksjon. Det er jo naturlig. Så det, alle de detaljene står jo egentlig ikke her da. Han står det, be om produksjon, han ber om antall på lager, og så sier han, ok, 45, det er litt for lite, han må ha 10 til. Så han ber om 10 sykler til, men i øyeblikket du ber om 10 sykler til, så må du jo ha alle delene som passer inn i sykkelen. Så det her er egentlig et, oi, det er et stort, hvis du tar et stort ting som kan skje. For eksempel skal du produsere et fly som var nevnt i boka med flere tusen deler, millioner av deler, eller en bil eller noe, så blir det utrolig mye som skjer. Ja. Ok, så når vi er ferdig med det da, så sjekker lagret, så tar vi oss og lager vi oss en sånn planordre da. Planned order data, så legger vi inn planordre data. Og da kan vi jo se på det, så går vi ut, bruker å begynne alltid på nytt, så går vi inn på logistics, så nå er vi på production, og da er vi på MRP, og så er vi på planned order, create, planned order profile, ja, det er en av de her standard produserte stock, skal vi se, stock order, LA, så vi bare legger det på lagret. Planned order profile, stock order, ja. Og vi skal ikke referere til noen planned order, så bare ta enter, da kommer det opp til skjermbildet. Nå sitter den her borte, planned order data, som jeg legger inn noe her. Og da han spør jo om her, ok, materiale, da bare foreslo han det som jeg sist har skrevet inn, så det må vi ikke bruke. Jeg må ha en sykkel her nå, det er ikke en del. Jeg skal ha DXTR 3300 var sykkelen min, og planten det i Dallas, det er greit. Order quantity, jeg må legge inn hvor mye jeg skal ha produsert, 10 stykker. Order finish, jeg må finne på en dato, og da tok jeg bare en uke fra nå. De andre behøver ikke å oppgi. Production plant, den samme DL00. Og la vel inn storage location, som når du er ferdig da, så skal du over på ferdigvarelagret. Se nå, ja, nå stemmer. Skal vi se, above, create, legg inn det. Og da kunne vi bare lagre den, men jeg ba dere, skulle vi se, gjorde ikke det, jo. Jeg ba dere trykke på, her er det så masse knapper, vet du, så vi kan trykke på, her står det en comp ATP, check component availability. En sykkel består av mange deler da,
Så dere gikk inn på lager og sjekket det, ikke sant? Og så vi lagde denne tabellen, så vi ser alle de her. Men det er jo selvfølgelig bill of material og sånn ligger jo inne i systemet, så kan jo be SAP sjekke tilgjengeligheten av alle delene. Så vi bare ber dere trykke på den der. Og da kommer det opp deleliste da. Da står det, ok, hvor mange deler trenger du? Number of components check, 10 stykker. Så jeg kommer alle opp igjen, og da, det jeg trenger for å lage 10, det er 10, 10, 10, 10, 10 her, og så er 20 av den her som var et eller annet som var både foran og bak på sykkelen. Eller hva det var. Det står jo her, Turing Aluminium Wheel Assembly. Det er sånn, for det er en hjulet består av flere deler, så du må ha to sett av de. Et sett av de andre, så står det hvor mange conferred, allocated quantity, 10, 10, 10, 10, 20, alle, så det her stemmer. Exakt, så det vi har på lager, jeg hadde på lageret som jeg så, og det blir allokert nå til denne ordren, deler nok til å produsere sykkelen. Så det ser veldig bra ut, grønt, fint bilde. Så hvis jeg hadde tok et bilde av en situasjon som dere kan få, noen vil helt sikkert få det. For her var det grønne fine bildet du vil få, men hvis du mangler deler, if you miss parts, you will get a screen similar to, det er en gul, og da står det, kanskje ikke lett å se, men den borteste kolonnen her, så står det missing parts, og så er det krysset på alle som mangler deler bortover. Så her mangler det deler på lagret for alle, unntatt den Turing Wheel Assembly, men det er Turing Wheel Assembly, det er et hjul som består av flere deler igjen, sånn at derfor står ikke det som eget punkt her, men da vil den få det, og da hvis du ikke har nok deler, så må du gå og gjøre det som jeg sa i sted selvfølgelig, for å få dem inn. Ok, så vi kan gjøre det, så jeg bare sjekker det, går an å gjøre, SAP gjør det, og det finnes mange ting rundt det her da. For eksempel hvis SAP merker nå at det var for lite deler, så kan du sette opp systemet sånn at det blir automatisk generert innkjøpsordre for alle de her tingene. Så jeg har kjørt av og til når jeg skrur på det da, så plutselig ser du, oi, det blir masse innkjøpsordre generert, og første gang jeg gjorde det i hvert fall, så var det veldig forvirrende. Plutselig kom masse innkjøpsordre, og du måtte følge opp de da, og så videre. Men vi gjør det nå helt manuelt, og uten det innkjøpsordren, bare for å få med hovedstegene. Så vi kom inn her da, så nå har vi den, jeg har lagt inn planned order data, jeg har lagt inn 10 stykker, jeg vet at det var nok på lager, jeg kjørte en sånn component availability to promise check, alt så bra ut. I orden, så nå trykker jeg bare på lagret da, så har jeg lagd denne ordren som puttes dataen inn i SAP. Så hittil har jeg bare sjekket, så trykker jeg på save. Men da kommer det opp et ordre her, 2707, som dere skal notere ned da. Ordrenummer, og da får jeg 2707, det er jo planned order nummer. Ok, så kommer vi over på neste steg, da skal vi godkjenne produksjonen. Nå har jeg lagt inn en forespørsel, og nå er det over på i produksjonsavdelingen. Avdeling. Og det er alltid sånn at det som legges inn her tas ut på neste steg. Det er det vi mener med dataflyt. Det som legges inn her brukes på neste steg. Dataflyt, informasjonsflyt. Så derfor så tar de opp, de som sitter her nå da, tar opp planned order data. Skal vi se på det? Vi må se. Nei. Word, der er vi. Exercise, get information. Ok, var det vi kunne se litt på. Ok, la oss se om vi finner denne her. Da må jeg gå nå og sjekke på lagret nå. Først bare sånn som jeg gjorde i steg. Logistics, material management.
inventory management, og så går det på environment, stock. Alt står der da, stock requirement list. Det finnes en arbeid, ja. Her er sykkelen min. Og nå ønsker jeg å se om planordren har kommet inn i lista mi da. Det er det jeg ønsker å se. Skal vi se nå. Planned order, og mitt planned order nummer 2707. Det var så mange ting her. Her er en som er blå litt nedover. 12.1.2013. Her er en 2707 planned order. Så den ligger her, og en kan gå inn og så se på han og trykke her borte element details. Og så står det masse om når han skal være ferdig og så videre, og en kan gjøre flere ting her, kan til og med fortsette å gjøre han om til en produksjonsordre og så videre herfra da, men det skal ikke vi gjøre. Du kan se på han, display element, kommer den som vi hadde i sted opp da. Så du kan bla, se på masse ulike ting her da, men det som er vi bare gjør nå, vi sjekker, han kom inn i lista over planordre. Så det var den, men nå skulle vi gjøre den om til en produksjonsordre. Og da tar vi bare bort det her igjen. Nå går vi på logistics, og så er det jo production nå da. Skal vi se, stemmer det der. Get information. Det har vi gjort. Og så er det fordi at det er så mange menyer du kan bruke da, at det er omtrent det samme, så det er alltid viktig å ta den rette menyen. Skal vi gjøre det eksakt det samme. Og her går vi på MRP. Planned order, og det var i sted, og så står det nå her nede, convert to production order, ok, og individual conversion, det er bare en ordre, sånn at det jeg gjør her, planned order data skal jeg nå hente opp da, men jeg vet jeg skal godkjenne produksjonen, så jeg er produksjonssjef, så jeg sitter her, og så skal jeg konvertere en planordre over til en produksjonsordre, convert to production order. Og da kommer det nummeret som jeg hadde siden jeg nettopp har lagt inn, så foreslår SAP det at 2707, det stemmer det. Og jeg må kanskje oppgi ordretypen, skal vi se, order type, standard production, skal vi se nå. Standard produksjonsordre, PP01, vi bruker bare den. Og så tar vi enter. Og da production order create header, da står det jo masse informasjon her. Materialnummeret, et eller annet order, jeg vet ikke hva det betyr. Står det i hvert fall at det er vårt produkt, hvor det er henne. Organisasjonsdata knyttet til det her, plant, DL. Status, og her er det sånn rel, MACM, ZC, det er status for ordren da, så det er selvfølgelig. Dette er ikke noe undervisningssystem, det er sånn de sitter og ser på hver dag da. Så en gang de ser det her, så vet de hva status på ordren er, men det vet du ikke. Og det går an å se, få informasjon om det da. Det er released, material committed, settlement rule created, så det er systemstatus, business processes. Kan du få status, actual activity allocation, calculate scrap, change, alt er grønt nedover. Ser veldig bra ut. Så du kan sitte og leke og se litt på de skjermene da, men i prinsippet så er det sånn at SAP ordner alt for oss nå, fyller ut hele denne planordren. Vi henter opp planned order data her, godkjenn produksjon, og så bare trykker vi på godkjenn, og da vil denne overføre denne over til en produksjonsordre. Produksjonsordre. I og med at jeg ikke endrer noe. Jeg kunne jo satt, men jeg har tenkt, ok, jeg produserer 100 i stedet for 10, så endrer det og så videre da. Nå måtte jeg jo passe på at jeg har deler på lager igjen og så videre. Men nå tar jeg egentlig bare oss og sier, dette her ser veldig bra ut det.
Skal vi se om det var noe mer. Så jeg bare lagrer det her. Ja. Og da kommer det ordrenummer 1, og så 30322. Og så blir det jo, her kan jeg skrive det, production order 1, 1, 2, 3, 3, 2, 2, 3, 2, 2. Det er inni her da. Ok, vi tar en pause, så ser vi litt på den resterende prosessen etterpå. Og en par ting til. 1000.